Nå starter hardkjøret for alvor for Liverpool, som skal spille 13 kamper på 44 dager. Velkommen til pausepraten torsdag 18. november ved Arve Vassbotten. Fra lørdagens hjemmekamp mot Arsenal og fram til Liverpool gjester Stamford Bridge 2. januar, skal de røde spille hele 13 kamper. Det vil si hele 13 kamper på 44 dager, og det betyr 2 kamper hver eneste uke. I denne perioden har Liverpool 10 kamper i Premier League. De er mot Arsenal hjemme, Southampton hjemme, Everton borte, Wolverhampton borte, Aston Villa hjemme, Newcastle hjemme, Tottenham borte, Leeds hjemme, Leicester borte og Chelsea borte. I samme periode skal også de 2 siste gruppespillkampene i Champions League spilles. Der er Liverpool allerede gruppevinnere og klare for vinterens åttendelsfinaler. Derfor kan det nok bli litt B-preget lag mot både Porto hjemme og AC Milan borte. Den siste kampen som skal spilles i perioden er kvartfinalen i ligacupen mot Leicester, som spilles på Anfield 22. desember. Hvis Liverpool vinner den kampen, blir det semifinaler over nyttår. Denne landslagssamlingen har ikke vært snill mot Liverpool før den tøffe perioden. Liverpool slet allerede med skader, men i løpet av den siste uken har Sadio Mané, Jordan Henderson, Andy Robertson og Divock Origi i tur og orden pådratt seg smeller. Men heldigvis virker det som det ikke dreier seg om noe alvorlig for noen av dem. Ifølge Premier Injuries har Liverpool nå hele 10 spillere som sliter med skade. Det er klart flest i Premier League. Brentford følger nærmest med 8, mens flere lag har 6 spillere ute med skade. Når avspark går i lørdagens kamp mot Arsenal på Anfield, er håpet at listen skal bli redusert med i hvert fall 2 navn. Sadio Mané var tilbake i full trening tirsdag, og bør ha nok tid til å rekke kampen. Mané fikk en smell i brystet på samling med Senegal. Jordan Henderson begynte å trene med laget på onsdag etter en mindre skade i lyskeområdet, og også han håper nok å være klar til lørdag. James Milner er en annen vi har sett i aksjon på treningsfeltet. Midtbanespilleren har vært ute med en hamstringsskade siden kampen mot Manchester United, men var tirsdag tilbake i individuell trening. Divock Origi pådro seg en lårhøne da han representerte Belgia for første gang på over et år, og måtte byttes ut mot Wales. Ifølge landslagssjef Roberto Martinez bør spissen være klar igjen til helgen. Aubameyang var tilbake i full trening med Arsenal på onsdag etter at han ble skadet under landslagsspill i forrige uke. Dermed er Arsenals toppskårer også sannsynligvis klar til møte med Liverpool. Michael Oliver er satt opp som hoveddommer i kampen, og Chris Kavanagh har ansvaret i varerommet. Trent Alexander-Arnold var onsdag på plass på Prenton Park for å følge Liverpool FC Women i kampen mot Blackburn Rovers. Og Liverpool leverte varene og gikk til topps i sin gruppe i Continental League Cup etter 2-1-seier over Blackburn. Liverpool-damene er nå ubeseiret på 11 kamper. I denne kampen skårer Jade Bailey og Taylor Hintz. Begge målene kommer til dødballer slått av Missy Bo-Cairns. Liverpool topper nå gruppe A med 7 poeng og har 1 kamp igjen å spille mot Sunderland på bortebane i desember. Rangers jobber nå med å finne en erstatter for Steven Gerrard etter at Scouseren valgte å takke ja til tilbudet fra Aston Villa i forrige uke. Skottene ser ut til å ha siktet seg inn på nederlandske Giovanni van Bronckhorst, som tidligere har vært trener for blant annet Feyenoord. Ifølge The Athletic forhandles det nå om hvordan støtteapparatet til van Bronckhorst eventuelt skal se ut. Gerrard tok med seg sine mest betrodde menn, sånn som Gary McAllister, da han forlot Rangers. Tidligere denne uken ble det meldt fra flere hold at Premier League sin styreleder Gary Hoffman kom til å trekke seg etter krass kritikk fra klubbene som følge av avtalen rundt Newcastle-oppkjøpet. Det skal også ha vært misnøye med Hoffman i forbindelse med The Super League-skandalen i fjor vår. Nå har ligaen bekreftet Hoffmanns oppsigelse, skriver The Athletic. Han er ferdig i rollen i januar 2022. Du har akkurat lyttet til pausepraten det siste døgnet med Liverpool fra Liverpool Supporterklubb Norge. En nyhetssending som legges ut på alle hverdager. For flere nyheter, besøk liverpool.no.